Her er det snakk om rosa sløyfe aksjon. Derfor er draktene I dag rosa på denne lagoppstillingen. Og her på dette laget så det to semifinale I NM. Da vant de 3-1 og hadde veldig god kontroll på den kampen. En fin passning. Så innlegget da fra Birkelund, og så kommer det til avslutning her, Lynås, uten at det blir alt for farlig for Rulyte. Brønstad som ser Sødal tidlig der. Birkelund et stykke unna. Ja, det herlig gjort det der av 15-åringen. Får lov til å gå lenge, og så innlegg ikke presist nok. Her kan Lyn komme på en overgangs... Jeg tror for sesongen at enten Brann eller nettopp Rosenborg. Rosenborg har jo hatt en del utskiftninger. Vi ser her den bringer sjanse ut av dette her ja, først. Ja, bare som glir forbi. Så det Lindberg. Ja, da kan du fortsette ja. Resonemanget. Nei, at det var kanskje en spille. Ja, skal vi se på den passningen her, for den god. Stopper her for Birkelund, som kan sette kursen rett mot mål. Birkelund kommer rundt I avslutning. Ja, går den I stolpen da, utsiden av stolpen. Får en kjempemulighet her. Ja, en god passning mot Reeves. Klarer hun å vende seg opp da? Gjør det, kommer til avslutning også. Når Lyte står et par meter ute der, det mulig å få den over Rosenborg-skipper. Så det Lyte som skal spille seg ut, men der Sørum god, finner Berre. Og så det Harviken som får en kjempemulighet rett på keeper. Og så gir hun en retur der, Odden. Lyte slipper unna. Med poeng ned til Brann. Så Rosenborg på plassen bak. Det Magnus Dotter nesten kommer, og så mister hun den Odden. Og spill bare videre, selv om det Lyte-spiller som går over ende både en og to ganger. For Leine. Og Birkelund, der bruker du en berøring for mye, men slipper unna. Skjut helt overbevist om at de skal da kaste. Og så kommer også kampen seg på pannebrasken. Holmen ender den første duellen. Hvor ender ballen? Den ender hos Reeves som skyter! Og så det Rulyte med en redning som var god, skulle jeg til å si, før ballen detter ned I garnet. Jeg trodde hun kriger seg jo til dette her, Lyn, og det dueller, og så det veldig bra gjort av Joshua Reeves. Reeves da, som får tatt med den ballen. Putt. Tre kamper mer I toppserien, og bare to scoringer hun også. Og her må hun slite mot Slemmen, som har gjort mye bra I dag. Og så kommer hun lytte. Denne gangen så får hun to hender på ballen. Ja, det en fin passning på innsiden der til Birkelund. Holmen, som har støtte. Og innlegget der fra Fladberg, det svagt, men så kan de få muligheten her likevel, Lyn! Og så det en gigasjanse for Reeves til å sette 2-0. Sto og så en gangsmulighet. Galteland som stoppes. Ja, Fladberg finner Birkelund, og så kommer flagget opp. Eller, det blåses I hvert fall. Det har vært noen avgjørelse tidligere I kampen. Ja, men se her da, Karl-Erik. Og der Reeves, hun må jo score, og så gjør hun også det. Og så det 2-0 til Lyn. Joshua Lynn Reeves med sitt andre mål I samme kamp. Det ikke på 0. Lyn 2, de kåler det til for seg her. Ja, det Andrea Bjørberg som akkurat har kommet inn da. Han blir bare stående og se fort. Kan Birkelund tre gjennom Reeves her? Gjør også det. Flagger nede. Og den skal Rulyte ha. Og hold, det så vidt. Jeg mister den nesten rett I beina på Slemmen. Utspillen fra igangsettingene fra Rulyte I dag som ikke har vært gode, men her kommer Sørum, kan ende godt for Rosenborg likevel. Og så det Sørum som skyter. Ja, den skal en så rutinert keeper. Som Kirbil Oddmann Rosenborg. Og Lien på vei mot sitt andre borteseier over Rosenborg på under to måneder. Men her kan det skje nå, og så går de nesten ballen inn I eget mål der. Det skal sies, så det et godt fotballag. Og de vinner på en veldig fin måte. Det kan bli 3-0 også. Ja, se på Rulyte som gir retur, men ingen Lynspillere som I nærheten. Slutt etter 95-55. Det ender Rosenborg 0, Lyn 2. Og Birkelund...